Myers. Get in the game. Mitt navn Marius Larsen. Visste du at du har rett på et sted å bo? FNs menneskerettskonvensjoner sier så. Og det sier jeg også. Jeg mener at hver kvinne, mann, barn og esel skal ha rett til tak over hodet. Og jeg vil kjempe for å slå de gjerrige meglerne med sine Patagonia-vester og Jacob Cohen-bukser. Og derfor jobber jeg for dere hjemløse. Hei, velkommen tilbake til en ny eiendomsvideo. I dag så skal vi ta for oss denne her nydelige eiendommen som jeg har fått fisket frem til mine lojale kunder. Og det er da altså på Enebakken. Vi finner oss da i Oslo, hjertet av Norge, vil noen ha sagt. Og vi skal jo da rett og slett få demonstrert en 12 000 kvadratmeter eiendom som da dere kan få en liten eksklusiv sniktitt på. Fordi det er ikke veldig mange som får tatt på det, fordi her er det ingen visninger, og det er kun for privateiere. Her har vi da inngangspartiet. Som du ser så har vi en litt lavere dør enn normaltvis. Det er fordi etter at jødene kom ut av hulene sine for litt siden, så begynte vi med litt mer ortodokse innganger. Bare for å være litt mer inklusiv og vise at vi støtter, selvfølgelig. Men nei, ja, det er en 2025-modell. Spikspenna ny. Blir ikke bedre enn det der. Så la oss egentlig bare hoppe rett inn da. Her har vi da inngangen. Som du ser så er det et veldig romslig sted. Vi skal ta deg gjennom hele blokka og vise hva som er viktig før man da eventuelt gjør et kjøp. Noe som jeg håper du gjør som en kunde. Så da bare starter vi egentlig. Gangen er jo selvfølgelig, se her, du blir jo bare møtt med kultur, smak, fortreffelighet, Oslo. Dette er hva vi vil se. Se på det der arkitekturen, åpen lys. Blir ikke bedre enn det her. So let's just jump into it. Nei, så her har vi da en liten vask, noe som du kan bruke til kjøkken. Bare installere eventuelt mini-kjøleskap her. Få inn, ja, bare en sånn du kan åpne opp her, kutte ut, så får man da plass til komfyren. Trenger bare litt oppussing, så er vi der. Så jeg vil nok si at det er i god stand. Masse plass til krydder, tørrvarer. Og så er det det området her da. Kan du til og med sette opp et bord hvis du har lyst til å ha maten din her, spise den på kjøkkenet. Eller så kan man komme inn hit da, hvor det blir sånn stue, leverom, living room area. Det er ikke så mye oppussing som trengs her. Alt du trenger egentlig bare legge inn møbler. Så vil jeg nok si at man har et veldig fint, sånn romslig løsning for et stue-leverom. Barna kan jo til og med ha et lite cozy corner her, sofaer, lite bord, noen tegnestifter, så har du det der. TV-en inn til veggen, sofa midt i rommet. Du får liksom den der sirkulære løsningen som man helst leker etter i et åpent stue og åpen løsning da. Her er det hvor magien skjer, hadde noen sagt, hvis de hadde hatt forstoppelse eller diaré. Så hvis du kommer inn her, så finner vi da vasken. Det er meningen at den skal være litt sånn type på gulvet. Fordi vi inkluderer alle sammen. Kortvokste, deformerte. Alle skal få lov til å bo her, det skal ikke være noe problem det. Og så kommer vi selvfølgelig inn til doen. Den er ganske sånn high initiative, og den har altså da en innebygd parfyme i seg. Det er altså da en Polo Ralph Lauren, som vi har samarbeid med, hvor du rett og slett har kablet, at den får en 2-3 spray opp i brunhullet. Ja, da lukter jo ikke dritt lenger da, kort sagt. Vi ble inspirert av japanerne, hvor de startet med sånne automatiske doer som sprayet deg i ræven på slutten. Så vi må egentlig bare takke litt til dem, og det japanske norske samarbeidet. Arigato gozaimasu. Det viktigste, le piece of resistance i denne byggeplanen her og leiligheten, og huset og egentlig alt det her, er det at det innebærer innbygd backrooms. Så hvis du har noen gang lyst til å bare gå bort, så hvis jeg bare løper inn i mørket, så bare forsvinner jeg liksom. Elephant green screen effect. Det var ikke det, jeg må bare drite som faen få meg ut herfra. Det her var ikke her hvor jeg kom fra.
Ja, hvis man har lyst til å utføre sine sadistiske og jordlige tendenser og eksperimenter, så har man også da innlagt et lite sånn kukerom, som jeg liker å kalle det. Andre liker å kalle det et offerrom, slakterom, eller hobbyrom. Som jeg bare synes det er et kukerom. Det er sånn type hva jeg er da. Men her får du med en innebygd benk, som du kan gjøre hva faen du vil på. Du har et lite skap hvor du kan liksom oppbevare småtingene dine. Og så har du med en, det er jo da flytende nitrogenpumpe. Så hvis du har lyst til å utføre skade, eller har lyst til å fjerne vorter du har på hånda di, eller diverse steder, så kan du bruke den da. Så you do what you want to do with this. Og så er det selvfølgelig da gittret da, så man får seg ikke ut akkurat. Det er også positivt, tror jeg. Her får vi da en nydelig utsikt med da nydelig arkitektur, skogslinje. Du ser naboene dine, som at hvis du vil, så kan du snakke med dem. Men let's be real, nobody's doing that shit. Så ja, jeg synes det er egentlig veldig fint omgivelser. Og det som er viktig med dette er jo plassen man får, og friheten. Her, veldig mange snakker jo om at det er soverommet, men det jeg tenker, hvor man virkelig viser verdi, er hvor mange bad man har. Og nå har jeg allerede vist deg 3, men se her inne. Her har vi allerede 1, 2, 3 toaletter. Så hvis du bare installerer en lang vask her, så har du plutselig tredoblet det jeg allerede har nevnt det. Så det er mange muligheter her, mener jeg. Hvis du har religiøs bakgrunn, så har vi selvfølgelig et bønnteppe som følger med i kjøpet. Som at du kan definitivt be, hvis det er det du tror på. Den er alltid vendt mot Mekka. Så hvis vi bare tar vennen bort dit, der er det Mekka. Bare husk det er viktig å huske på det. Ikke alle nordmenn er kristne. Det er en fin huskeregel. Og som sagt, alt sammen som er et sted er jo inkludert i kjøpet. Det er derfor jeg mener at det er høy verdi i det. Her har vi da møbler som følger med. Noen av dem er litt råtne, men det er egentlig ikke noe som bare litt maling kan fikse opp i. Så det må man ikke tenke på. Så vi har definitivt litt mer overalt, men akkurat her så har vi storet alt sammen. Så det er bare å punge ut og få det ut av rommet her. Så får man det litt livlig og litt mer karakter, kan man vel si. Så. Nå skal vi BDSM-type shit. Ja, for det er en seng. Virker som at dette stedet her har mer å gi enn det du skulle tro. Let's go in. Møllmannen skal dapse grovt. Oi, Møllmannen. Jepp, han bor her, og han dapser. Du skulle ikke tro det, men jepp, han er en av kundene mine. Så når du flytter inn i dette området her, så får du noen kule naboer. Du får Geir, som har vært multimillionær i flere år. Du har Per Åge, som har vært knerker i flere år. Du har Møllmannen. Og så har du selvfølgelig meg, fordi jeg bor der også. For det er ganske kul. Jepp. Flein. Ja, for å si det sånn, her er det der... Her blir jointene rullet. Det var den jeg snakket med i sted, da. Importated, rett fra Cali. Ja!
何かを見つめる君が嫌い Jepp, her har vi til og med en kasino. Og vet du hva annet de selger der inne? Kiefern. De selger også babypudder for de som har barn. Det er viktig. Mange som trenger det. Og man går tom av det før man går inn. La oss gå inn da. Han er også. Prøv nå. Owls are not what they seem. La oss gå inn da. Here you go, my friend. Yeah, boss, can I get some more, please? Okay, you want sparkling or still? Yes, boss. Film. Åja, er det nå du filmer det? Det der er loungen. Her ser vi hvor du kan chille. Altså hvis man kunne ha luktet hva vi lukter, så hadde du luktet A-grade Kiefern. Hei. Jointeren. Rev. Mullevarp. Ganjapinnen. Stubby. Snoopy Doggy Dog Kush. Flight Duck Pack. Ja, noe sånt. Så, her kan du lakse. Det jeg tror det meste her blir brukt til nå, er egentlig å diskutere formative og industrielle planer for Oslos byggområder. Det er ganske kult. Det er der du ser Petter Stordalen og Olav Thon driver og prater. Det er ganske cool. Men, nei, ja, noe sånt da. Ja. Det følger også med competitive art. Vel, da var det for i dag. Jeg håper at dere har sett gjennom alt sammen og fått en god inndypelse og innlevelse i dette her prosjektet. Jeg håper at dere skjønner visjonen og ja, bare forstår hvor vi skal i retningen på dette her. Og la oss komme til fiendetallene. Denne her prisen ligger originalt på 250 kroner. Men med tanke på at det er i Oslo, så må vi bøpe det opp til 500 millioner. Det er sånn boligmarkedet fungerer nå om dagen. Don't hate the player, hate the game. Money, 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 money. Med minimal oppussingjobb så føler jeg at dette er den ultimate eiendommen man kan kjøpe. Det eneste som kanskje trengs er en liten fjerning av asbestos, men det er vel en enkel jobb. Men ikke noe man må tenke på. Og man burde også kanskje oppgradere sikkerhet, med tanke på at det er noen uinviterte gjester. Men jeg vil nok tenke at jo mer folk man er, jo mer selskap har man. Og da blir man i hvert fall ikke ensom, sier jeg. Barna mine vil ikke ha meg hjemme. Eller kona mi. Ikke engang hunden min liker meg. Men jeg har penger, og det er det som er viktig. Live that money. Jeg mister Margrethe, Jørgen og Sofine. Og det har ikke vært det på henne. Nei, det minste er en yacht da. Det er ganske grovt det da. Ja, ja.
Er du her? Wow, det er kult. Jeg digger deg, altså. Tusen takk for at du kom. Det er superkult. All my troubles seem so far away. Hva faen er gærent med meg? Altså, hva faen? Jævla dårlig produksjon. Hva driver vi med? Du er ikke fokusert. Kødder du, eller? Get in the fucking game! Faen, skru på! Helvete, altså. Nå må du faen passe på, altså. Please subscribe to Johnny Boy 3217 and tell a friend about the video. Thank you.